Leksjon 1. Planlegge en tur. Det er en perfekt idé. Jeg skal se etter flyreiser som har avgang neste måned og se hvilket tilbud jeg kan finne. Det høres flott ut. Planlegging fremover kan virkelig spare oss penger og gjøre turen enklere. Nøyaktig. Jeg skal se etter de beste alternativene som passer til timeplanen og budsjettet vårt. Ja, og hvis vi finner en god deal, bør vi definitivt bestille det raskt for å sikre oss plasser. Absolutt. Jo tidligere vi bestiller, jo større sjanse har vi for å få de flyreisene vi ønsker. I tillegg gir oss mer tid til å planlegge reiseruten vår og finne ut hva vi vil gjøre når vi ankommer. Jeg kan ikke vente. Å utforske en ny destinasjon sammen vil være et slikt eventyr. Ja, og jeg elsker spenningen ved å oppdage nye steder og skape minner. La oss gjøre denne turen uforglemmelig ved å planlegge hver detalj akkurat. Leksjon 2. Shopping-bekvemmelighet. Ja, det er veldig praktisk at de har et bredt utvalg av produkter tilgjengelig. Absolutt. Det gjør shopping så mye enklere når du kan finne alt på et sted. Jeg elsker at jeg kan få dagligvarer, husholdningsartikler og til og med produkter for personlig pleie på én tur. Ja, det sparer mye tid og krefter, spesielt på travle dager når jeg har mye å gjøre. I tillegg betyr et mangfoldig utvalg at vi kan prøve nye merker og produkter som vi kanskje ikke har vurdert før. Nøyaktig. Det er alltid spennende å oppdage nye favoritter mens det handler. Og bekvemmeligheten av å ha alt ved fingertuppene gjør det mye mindre stressende. Ja, det forbedrer virkelig den generelle handleopplevelsen og gjør det hyggelig. La oss dra nytte av den bekvemmeligheten og fylle på med alt vi trenger snart. Leksjon 3. Trekkingeventyr. Å vandre gjennom den frodige jungelen i Shanghai høres eventyrlig ut, gjør det ikke? Det gjør det absolutt. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert og levende naturen må være. Ja, kombinasjonen av grøntområder, dyreliv og frisk luft ville skape en uforglemmelig opplevelse. Hvor lenge tror du vi bør planlegge turen? Jeg vil sørge for at vi har nok tid til å utforske. Jeg tror noen dager ville være ideelle for å fordype oss fullstendig i omgivelsene og nyte eventyret. Det høres perfekt ut. Det gir oss sjansen til å se alt uten å føle oss forhastet. I tillegg kan vi ta oss tid til å sette pris på de små detaljene i naturen underveis. Ja, og kanskje til og med ta noen bilder for å fange minner fra reisen vår. La oss begynne å planlegge detaljene og sørge for at vi er forberedt på denne spennende vandringen. Leksjon 4. Krav om forsikring. Ja, heldigvis husker jeg å kjøpe forsikring for eiendelene mine, så jeg må gjøre et krav når jeg er hjemme igjen. Det er en lettelse. Det er alltid en god idé å ha forsikring, spesielt når du reiser. Absolutt. Det gir trygghet å vite at jeg er dekket i tilfelle noe går galt. Nøyaktig. Hva skjedde som gjorde at du bestemte deg for å sende inn et krav? Jeg skadet den bærbare datamaskinen min ved et uhell mens jeg prøvde å få den inn i vesken min i et hektisk øyeblikk på flyplassen. Å nei. Jeg kan forestille meg hvor stressende det må ha vært, spesielt med alt kjas og mas. Ja, det var ganske kaotisk, men jeg vet i det minste at jeg kan få dekket noen av kostnadene gjennom forsikringen min. Det er en fin måte å se det på.
Det er alltid bedre å være forberedt på uventede situasjoner. Definitivt. Jeg skal sørge for å holde alle nødvendige dokumenter klare for kravprosessen. Leksjon 5. Chicago-attraksjoner. Chicago har så mange fantastiske attraksjoner, inkludert Art Institute of Chicago og Field Museum of Natural History. Ja, begge stedene er utrolige. Kunstinstituttet har en så enorm samling av kunstverk fra ulike perioder. Absolutt. Jeg elsker hvordan du kan se alt fra impresjonistiske mesterverk til moderne kunst på et sted. Og Field Museum er også fascinerende, spesielt med sine utstillinger om dinosaurer og eldgamle kulturer. Ja, det er som en reise gjennom tiden, og gjenstandene er virkelig fengslende. Jeg kunne tilbringe timer begge steder, utforske utstillingene og lære nye ting. Sikkert. Det er alltid noe nytt å oppdage, noe som gjør hvert besøk til en unik opplevelse. I tillegg er arkitekturen i selve Chicago fantastisk, og legger til den generelle sjarmen til byen. Definitivt. La oss planlegge en dag for å utforske begge attraksjonene og ta inn alt de har å tilby. Leksjon 6. Treningsrutine. Hvor ofte trener du? Jeg har prøvd å holde meg konsekvent med rutinene mine i det siste. Jeg trener 3 ganger i uken, noe som hjelper meg å opprettholde energien og den generelle helsen. Det er flott. Jeg opplever at regelmessig trening virkelig øker humøret og produktiviteten. Absolutt. Det er utrolig hvordan selv en kort treningsøkt kan gjøre en forskjell i hvordan jeg føler meg gjennom dagen. Ja, jeg prøver å blande opp med forskjellige aktiviteter som løping, sykling og yoga for å holde ting interessant. Det er en smart tilnærming. Variasjon kan bidra til å forhindre kjedsomhet og jobbe med ulike muskelgrupper. Nøyaktig. Dessuten holder det meg motivert til å prøve nye ting og utfordre meg selv. Jeg er enig. La oss oppmuntre hverandre til å holde fast ved rutinene våre, kanskje til og med trene sammen. Det høres ut som en plan. Å ha en treningskamerat kan gjøre det morsommere å trene. Leksjon 7. Utforskning av Karibien. Kystene ved Det karibiske hav er fantastiske, men historiene om gull i interiøret fristet oppdagelsesreisende til å dra innover i landet. Det er så sant. Skattjenes lokkemiddel har drevet mange eventyrere gjennom historien til å søke lykken. Ja, disse oppdagelsesreisende spurte urbefolkningen om plasseringen av gull, noe som førte til betydelige møter. Nøyaktig. Det er fascinerende å tenke på hvordan disse interaksjonene formet historien til regionen. Og innvirkningen på både oppdagelsesreisende og urbefolkningen var dyp, ofte tragisk. Absolutt. Det tjener som en påminnelse om de komplekse historiene som fletter sammen utforskning og kolonisering. Jeg tror det er viktig å lære av disse historiene for å forstå de bredere implikasjonene av utforskning. Definitivt. Historien lærer oss verdifulle leksjoner om menneskeheten og vår interaksjon med hverandre. La oss dykke dypere inn i disse historiske beretningene og oppdage mer om Karibias fortid. Leksjon 8. Betalingsdetaljer. Selvfølgelig. Kan jeg få kortopplysningene dine for å behandle betalingen? Sikker. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
890. Flott, takk. Jeg skal sørge for at alt er sikkert under transaksjonen. Det setter jeg pris på. Det er alltid godt å vite at informasjonen min blir håndtert trygt. Absolutt. Vi tar personvernet svært alvorlig, og sikrer at all data er beskyttet. Det er betryggende å høre. Det er viktig å føle seg trygg når du gjør nettransaksjoner. Ja, og når betalingen er behandlet, vil du motta en bekreftelses-e-post umiddelbart. Perfekt. Jeg skal holde øye med den bekreftelsen for å sikre at alt gikk greit. Hvis du har spørsmål etterpå, ta gjerne kontakt. Leksjon 9. Handleliste. Godt å vite. La oss nå gå videre til grønnsaker. Jeg trenger gulrøtter, brokkoli og litt annet nødvendig utstyr. Det høres ut som en solid liste. Gulrøtter og brokkoli er bra for et sunt kosthold. Ja, de er ikke bare næringsrike, men også allsidige for ulike retter. Nøyaktig. Du kan steke dem, dampe dem eller til og med legge dem til supper for ekstra smak. I tillegg er de perfekte for snacking, spesielt når du kombinerer dem med hummus. Det er sant. Jeg elsker å ha sunne snacks for hånden og knaske på gjennom dagen. La oss passe på at vi ikke glemmer andre grønnsaker vi måtte trenge for uken. Definitivt. Et velfylt kjøleskap gjør måltidsplanlegging så mye enklere. Jeg er spent på å prøve ut nye oppskrifter med alle disse ferske ingrediensene. Leksjon 10. Påvirkninger på atferd. Noen mennesker kan snakke for mye når de er under påvirkning, noe som kan føre til uventede situasjoner. Ja, det er interessant hvordan alkohol eller andre stoffer kan endre en persons oppførsel dramatisk. Absolutt. Noen individer blir aggressive eller deprimerte, og viser et bredt spekter av reaksjoner. Det er en påminnelse om hvor viktig det er å kjenne våre grenser og være ansvarlig. Definitivt. Å forstå hvordan stoffer påvirker oss kan bidra til å forhindre negative utfall. Ja, og det er avgjørende å se etter venner og sørge for at de er trygge når de er i den tilstanden. Jeg er enig. Å oppmuntre til åpne samtaler om disse emnene kan føre til bedre bevissthet. Nøyaktig. Det handler om å skape et støttende miljø for alle. La oss sørge for å ha disse diskusjonene med jevnaldrende, og fremme sunne valg. Leksjon 11. Sende postkort. Hei, har du noen gang sendt et postkort før? Det er en så fin måte å holde kontakten med familie og venner på. Ja, det har jeg. Det er noe spesielt med å motta et håndskrevet notat fra noen. Absolutt. Det gir et personlig preg som digitale meldinger bare ikke kan replikere. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan postkort fanger et øyeblikk i tid og et bestemt sted. Ja, de inneholder ofte vakre bilder som minner oss om våre reiser og opplevelser. Og det er morsomt å velge et postkort som gjenspeiler destinasjonen du besøker. Definitivt. Det gjør det å sende et postkort enda mer meningsfullt. La oss gjøre det til et poeng å sende postkort under vår neste tur, og skape varige minner for andre. Jeg er med. Det vil være en fantastisk måte å dele eventyrene våre med de vi bryr oss om.
Leksjon 12. Vaksinasjoners betydning. Har du vært på sjekk? Disse injeksjonene kalt vaksinasjoner er avgjørende for å forebygge sykdommer. Ja, jeg har akkurat fått min. Vaksinasjoner bidrar til å beskytte ikke bare oss selv, men også samfunnet. Nøyaktig. De fungerer ved å trene immunsystemet vårt til å gjenkjenne og bekjempe spesifikke patogener. Det er fascinerende hvordan moderne medisin har avansert for å gjøre disse forebyggende tiltakene mulige. Absolutt. Vaksinasjoner har spilt en betydelig rolle i å kontrollere utbrudd og redde liv. Ja, og det er viktig for alle å holde seg informert om tilgjengelige vaksiner. Jeg er enig. Det er et kollektivt ansvar å sikre helsen til våre lokalsamfunn. La oss fortsette å gå inn for vaksinasjoner, oppmuntre andre til å holde seg oppdatert. Definitivt. Sammen kan vi bidra til en sunnere fremtid for alle. Leksjon 13. Prosjektfrister. Vi bør diskutere leveransene og deres tidsfrister for å sikre at alt holder seg på rett spor. Ja, det er viktig. Å sette klare tidsfrister hjelper alle å forstå sitt ansvar. Absolutt. Det lar oss administrere tiden vår effektivt og unngå rush i siste liten. I tillegg, når alle vet hva de kan forvente, skaper en jevnere arbeidsflyt for hele teamet. Jeg er enig. La oss sikte på å ha det første utkastet ferdig innen slutten av måneden. Det høres ut som en solid plan. Det gir oss nok tid til å gjennomgå og gjøre justeringer etter behov. Ja, og regelmessige innsjekkinger vil hjelpe oss å holde oss på linje og løse eventuelle utfordringer raskt. Definitivt. Kommunikasjon er nøkkelen til å sikre prosjektets suksess. La oss skissere målene våre og dele dem med teamet for å holde alle informert. Leksjon 14. Treningsvaner. Du vet, jeg har lest om hvordan noen kjæledyr liker å trene, spesielt de som elsker å løpe på et hjul, men det er interessant å tenke på hvordan et lite bur ofte er nok for dem. Absolutt. Det er fascinerende hvordan dyr selv på begrenset plass kan finne måter å holde seg aktive og underholdt. Ja, mange små kjæledyr, som hamstere, trives i miljøer der de har mulighet til å løpe og utforske, og få mest mulig ut av omgivelsene. Det er sant. Det er utrolig hvordan instinktene deres driver dem til å trene, selv i et begrenset rom. Og det er en påminnelse om at fysisk aktivitet er universell, enten for mennesker eller dyr. Vi trenger alle en eller annen form for bevegelse for å holde oss friske. Nøyaktig. Jeg tror det er viktig å skape miljøer som oppmuntrer til trening, uavhengig av størrelse eller plass. Sikkert. I tillegg kan det å observere disse dyrene lære oss mye om viktigheten av lek og aktivitet i livene våre. Ja, vi kan alle ha nytte av å integrere mer bevegelse i våre daglige rutiner, akkurat som de små idrettsutøverne. La oss gjøre det til et mål å holde oss aktive og inspirere andre til å gjøre det samme, uansett hvor vi er. Leksjon 15. Hjem Essentials. På det nye stedet vårt er det spisebord og stoler, noe som gjør at det føles så mye mer innbydende til sammenkomster. Det er fantastisk. Et spiseområde er avgjørende for å dele måltider og skape minner med venner og familie. Absolutt. Det er der samtaler flyter og forbindelsene blir dypere, noe som gjør det til hjertet hjemme.
Og jeg la merke til at det også et vaskerom eller bad i nærheten, noe som øker plassens bekvemmelighet. Ja, å ha et godt plassert bad avgjørende, spesielt når du skal underholde gjester. Jeg enig. Det de små detaljene som gjør et hjem funksjonelt og komfortabelt. Sikkert. Jeg kan allerede forestille meg å arrangere middagsselskaper og nyte lange samtaler rundt bordet. Det høres herlig ut. La oss sørge for å dekorere plassen for å gjenspeile stilen vår og gjøre den enda koseligere. Definitivt. En innbydende atmosfære vil oppmuntre alle til å føle seg hjemme. Leksjon 16. Festplanlegging. Gode nyheter. De har retter også, så det trenger vi ikke bekymre oss for til festen. Perfekt. Det gjør planleggingen så mye enklere når vi ikke trenger å tenke på å ta med vårt eget servise. Absolutt. Det betyr at vi kan fokusere på de morsomme delene, som maten og dekorasjonene. Ja. Bør vi sende ut invitasjoner snart for å sikre at alle har tid til å svare? Definitivt. Jo før vi sender dem, jo større sjanse har vi for å få alle sammen til feiringen. Jeg enig. Det vil være hyggelig å se vennene våre nyte en god tid sammen. I tillegg vil det å ha nok tid til å planlegge aktiviteter og menyelementer gjøre samlingen enda morsommere. Nøyaktig. La oss fullføre detaljene og få disse invitasjonene ut så snart som mulig. Jeg kan ikke vente. Denne festen kommer til å bli en blast. Leksjon 17. Forretningspartnerskap. Absolutt. Jeg foreslår at vi diskuterer et potensielt forretningspartnerskap som kan være gjensidig fordelaktig. Det høres spennende ut. Jeg alltid åpen for å utforske nye muligheter som kan føre til vekst og suksess. Ja, jeg tror å kombinere våre styrker kan skape en kraftig synergi i markedet. Jeg enig. Ved å utnytte våre respektive ferdigheter kan vi oppnå mer enn vi kunne individuelt. Nøyaktig. La oss skissere målene våre og se hvordan vi kan tilpasse visjonene våre for dette partnerskapet. Det en god idé. Å ha en klar forståelse vil hjelpe oss å navigere prosessen jevnt. Jeg tror det viktig også å diskutere forventningene våre og rollene vi ser for oss for hver enkelt av oss. Ja, åpenhet nøkkelen til å bygge et sterkt grunnlag for ethvert partnerskap. La oss planlegge en tid for å dykke dypere inn i dette og utforske mulighetene sammen. Leksjon 18. Øya-eventyr. Jeg har nylig besøkt en øy, og det var virkelig fantastisk. Utsikten og atmosfæren var ulikt noe jeg har opplevd. Det høres fantastisk ut. Jeg kan bare forestille meg skjønnheten i landskapet og roen ved å være omgitt av natur. Ja, det frodige grøntområdet og det krystallklare vannet skapte et så rolig miljø. Jeg vil gjerne høre mer om din erfaring. Fikk du en sjanse til å utforske den lokale kulturen også? Absolutt. Jeg fordypet meg i de lokale tradisjonene, som ga så mye dybde til besøket. Det fantastisk. Oppleve kulturen forsterker virkelig reiseopplevelsen. Ja, det gir deg en dypere forståelse for stedet og dets folk. Jeg så inspirert. Det høres ut som en tur fylt med eventyr og oppdagelser.
Jeg gleder meg til å dele alle detaljene med deg. La oss planlegge en tur sammen en dag. Leksjon 19. Økonomisk planlegging. Når vi diskuterer planene våre, er det viktig å vurdere hvordan vi skal operere på et budsjett og økonomiske vilkår. Absolutt. Å være oppmerksom på økonomien vår vil hjelpe oss med å ta informerte beslutninger og unngå unødvendig stress. Ja, jeg tror vi må sikre at økonomien er tidlig skissert før vi går videre med noen prosjekter. Det er et godt poeng. Et godt strukturert budsjett vil veilede oss i å allokere ressurser effektivt. Nøyaktig. Det er viktig å spore utgiftene våre og justere etter behov for å holde kursen. Å ha en beredskapsplan er lurt i tilfelle det skulle oppstå uventede kostnader. Jeg er enig. La oss lage en omfattende økonomisk plan som dekker alle aspekter av prosjektet vårt. Ja, dette vil ikke bare holde oss organisert, men også hjelpe oss med å nå våre mål effektivt. Jeg ser frem til å samarbeide om dette og sørge for at vi legger opp til suksess. Leksjon 20. Dagligvarerutine. Å gå til matbutikken hver uke er en del av rutinen min, og jeg synes det er ganske hyggelig. Det er flott. Jeg tror regelmessige turer til matbutikken hjelper til med å holde kjøkkenet mitt fylt med ferske ingredienser. Ja, det lar deg planlegge måltider bedre og unngå takeaway i siste liten. Absolutt. I tillegg elsker jeg å oppdage nye produkter og sesongvarer under besøkene mine. Nøyaktig. Hver tur føles som et mini-eventyr, spesielt når jeg finner noe unikt å prøve. Jeg er enig. Det er også en sjanse til å støtte lokale bønder og markeder når det er mulig. Ja, det gjør at shopping føles enda mer givende. La oss planlegge en dagligvarereise sammen snart. Det vil jeg gjerne. Det blir morsomt å utforske og velge ut våre favorittgjenstander. Jeg kan ikke vente. God mat starter med gode råvarer. Leksjon 21. Flyplassreiser. Det tar vanligvis rundt 30 minutter å komme til flyplassen, avhengig av trafikken, noe som er ganske praktisk. Det er godt å vite. Kort reisetid gjør hele prosessen mye mindre stressende. Absolutt. Jeg setter pris på å ha den buffen, spesielt når jeg skal fly. Ja, å kjenne ruten hjelper med å planlegge avgangstiden for å unngå rush i siste liten. Nøyaktig. Jeg har alltid som mål å komme tidlig for å tillate sikkerhetskontroller og andre prosedyrer. Det er lurt. Det er bedre å være trygg enn beklager, spesielt med potensielle forsinkelser. Jeg er enig. La oss sørge for at vi gir oss god tid før vår neste tur. Definitivt. En jevn start på en reise kan sette tonen for hele opplevelsen. Jeg gleder meg til vårt neste eventyr. Leksjon 22. Likhetsprinsipp. Vi trenger virkelig å grave inn i våre statlige bud den enkle regelen: du skal ikke synde mot likhet. Absolutt. Det er et grunnleggende prinsipp som bør lede våre handlinger og retningslinjer på alle nivåer. Ja, å fremme likestilling er avgjørende for å bygge et rettferdig og rettferdig samfunn. Jeg er enig. Det er viktig for alle å bli behandlet med respekt og verdighet, uavhengig av bakgrunn.
Nøyaktig. Å skape en kultur for inkludering gjør ikke bare enkeltpersoner, men styrker fellesskapene som helhet. Ja, og vi må aktivt jobbe for å demontere systemiske barrierer som hindrer likestilling. Jeg tror utdanning og bevissthet er nøkkelen til å fremme forståelse blant ulike grupper. Absolutt. Å oppmuntre til åpen dialog kan bidra til å bygge bro over gap og fremme empati. La oss gjøre det til vårt oppdrag å gå inn for likestilling i våre daglige liv og inspirere andre til å gjøre det samme. Leksjon 23. Kulturelt mangfold. De mange kulturene i verden er forskjellige på en rekke måter, og en av de mest interessante måtene kulturer varierer på er gjennom deres tradisjoner. Ja, det er fascinerende å se hvordan skikker og praksis former identiteten til ulike samfunn. Absolutt. Hver kultur har sine egne unike feiringer, ritualer og tro som gjenspeiler dens historie og verdier. Jeg er enig. Det er det som gjør reiser så berikende. Vi får oppleve disse tradisjonene på egen hånd. Ja, og å forstå disse forskjellene kan fremme gjensidig respekt og verdsettelse blant mennesker. Nøyaktig. Det er viktig å omfavne mangfold og lære av hverandres erfaringer. Jeg tror å dele historier og tradisjoner kan bidra til å bryte ned stereotypier og bygge forbindelser. Absolutt. La oss utforske mer om ulike kulturer og feire deres unike sammen. Jeg er spent. Verden er full av utrolige historier som venter på å bli oppdaget. Leksjon 24. Shoppingrabatter. Jeg har akkurat funnet en god rabatt på kjolen min, som er en så hyggelig overraskelse. Det er fantastisk. Rabatter gjør det alltid mer givende å handle, synes du ikke? Absolutt. Det er som å finne en liten skatt som gjør kjøpet enda mer spesielt. Ja. Jeg elsker når jeg kan få noe jeg virkelig vil ha uten å tømme banken. Nøyaktig. Jeg skal definitivt sjekke det ut også. Det høres ut som en flott mulighet. Det burde du. Å finne en god deal kan noen ganger føre til uventede motevalg. Ekte. Dessuten er det fint å føle at du har fått valuta for pengene. Ja, og hvem elsker ikke en grunn til å feire et flott funn? Høyre. La oss lage en plan for å gå på shopping sammen og se om vi kan finne flere tilbud. Leksjon 25. Talsmann for døve. Hun møtte presidenter og statsministre, og tok til orde for å forbedre forholdene for mennesker som var døve eller tunghørte. Det er virkelig inspirerende. Det krever mye mot å snakke for dem som ofte går uhørt. Absolutt. Hennes besluttsomhet om å gjøre en forskjell viser hvor innflytelsesrik en person kan være. Ja, og det fremhever viktigheten av tilgjengelighet og inkludering i samfunnet. Nøyaktig. Ved å møte med ledere fikk hun oppmerksomhet om saker som trenger umiddelbar handling. Jeg beundrer hennes engasjement for å skape en bedre verden for de som møter utfordringer hver dag. Det er en påminnelse om at advokatvirksomhet kan føre til reell endring når vi har lidenskapelige individer som kjemper for en sak. Ja. Jeg tror vi alle har en rolle i å støtte like rettigheter og muligheter for alle. La oss gjøre det til et poeng å utdanne oss selv og andre om disse viktige spørsmålene. Leksjon 26.
spørre om tjenester. Klart jeg ringer dem eller sender en e-post for å spørre om tilgjengelighet og priser. Det høres ut som en plan. Det er alltid greit å samle informasjon før å ta noen avgjørelser. Nøyaktig. Å vite prisene deres vil hjelpe oss med å budsjettere tilsvarende og finne de beste alternativene. Ja, og det er også nyttig å spørre om spesielle pakker eller rabatter de kan tilby. Absolutt. Noen ganger har de kampanjer som kan utgjøre en betydelig forskjell. Dessuten er det viktig å få en følelse av kundeservicen deres for å sikre at vi er i gode hender. Jeg er enig. Et vennlig og responsivt team kan utgjøre hele forskjellen i planleggingen. La oss sørge for å sammenligne noen få alternativer før vi bestemmer oss for noe. Definitivt. På den måten kan vi ta et mest mulig informert valg. Leksjon 27. Yellowstones tidlige besøkende. De avsatte disse landene som en offentlig park, noe som var en visjonær beslutning for fremtidige generasjoner. Absolutt. Men hvorfor ble de tidlige besøkende til Yellowstone så imponert over skjønnheten? Det var de fantastiske geotermiske egenskapene og det mangfoldige dyrelivet som fanget fantasien deres. Ja, geysirene og de varme kildene må ha vært et syn å se, ulikt noe de noen gang hadde sett. Nøyaktig. Mange besøkende ble overrasket over de livlige fargene og unike landskapene. Og mangfoldet av dyr, fra bison til bjørn, bidro til parkens lokke. Det viste virkelig de naturlige underverkene i det amerikanske landskapet. Jeg synes det er utrolig hvordan de tidlige erfaringene la grunnlaget for bevaringsarbeid. Ja, det fremhever viktigheten av å beskytte våre naturskatter for fremtidige generasjoner. Leksjon 28. Klesvaskfasiliteter. Ja, vi tilbyr strikejern og strikebrett på vaskerommet, noe som er så praktisk. Det er flott å høre. Det gjør det så mye enklere å holde klærne våre skarpe mens du reiser. Absolutt. Å ha disse fasilitetene tilgjengelig kan gjøre en stor forskjell i hvordan vi føler om utseendet vårt. Ja, og det er en fin touch som legger til den generelle komforten av oppholdet vårt. Sikkert. Det er de små tingene som kan forbedre opplevelsen vår betydelig. Jeg er enig. La oss sørge for å dra nytte av disse fasilitetene for å holde antrekkene våre friske. Definitivt. Å se bra ut kan øke selvtilliten vår, spesielt under turen. Ja, og det er alltid hyggelig å komme til arrangementer som ser polerte og sammensatte ut. La oss planlegge antrekkene våre deretter og sørge for at vi har alt vi trenger. Leksjon 29. Et humoristisk øyeblikk. Han ville bli forvirret og stå på tærne igjen. Mannen lo av det, noe som gjorde det til et letthjertet øyeblikk. Det høres morsomt ut. Det er alltid gøy når folk kan le av seg selv i de dumme situasjonene. Absolutt. Det viser en god sans for humor og evnen til å ta lett på livet. Ja, disse øyeblikkene bringer ofte folk nærmere hverandre, tror du ikke? Definitivt. Å dele en latter kan gjøre en vanskelig situasjon til en minneverdig. Jeg elsker hvordan humor kan spre spenning og få alt til å føles mer avslappet. Nøyaktig.
Det er en påminnelse om at vi ikke bør ta oss selv for seriøst hele tiden. Ja. Å omfavne den lettere siden av livet kan føre til en mer gledelig opplevelse. La oss sørge for å holde sansen for humor i live under våre eventyr. Leksjon 30. Utforske gadgets. Jeg også. Det kommer til å bli en flott dag med å utforske de nyeste dingsene på teknologiutstillingen. Jeg er spent. Det er alltid noe nytt og innovativt å oppdage på disse arrangementene. Absolutt. Jeg elsker å se hvordan teknologien utvikler seg og hvilke kreative løsninger som presenteres. Ja, og det er fascinerende å tenke på hvordan disse gadgetene kan forbedre hverdagen vår. Sikkert. Jeg er spesielt interessert i de nye smarthusenhetene som begynner å bli populære. Og jeg også. De kan virkelig forenkle oppgaver og forbedre effektiviteten hjemme. Nøyaktig. La oss sørge for å ta notater om de vi finner mest interessante. Definitivt. Det vil hjelpe oss å huske alternativene når vi vurderer å foreta kjøp senere. Jeg gleder meg til å se hva fremtiden bringer for teknologi.